Nå er vi på Møller Bil Jessheim sine lokaler på Gardermoen. Og dette her er noe som vi virkelig setter pris på å få være med på sammen med byggherren. Å ta frem et miljøvennlig bilbygg, kanskje det første i Norge i alle fall. Her har vi bygget et fantastisk bygg med limtre, søyler og bjelker. Og underentreprenørene og leverandørene vi bruker, det er veldig mye lokale entreprenører som er med på verdiskapningen i sin egen region. De folkene som er her gjør meg virkelig stolt. Og jeg blir rørt i hjertet av å jobbe med sånne flinke, pliktoppfyllende, ordentlige folk.